Pythagoras læresetning, den sier noe om sammenhengen mellom lengdene i en trekkant som er rettvinkla. Det at en trekkant er rettvinkla, det har vi en sånn en tankeboble på her, så det må vi vite. Hvis en trekkant har en vinkel på 90 grader, så kalles den rettvinkla. Så hvis en eller annen vinkel her i en trekkant er 90 grader, så kalles denne trekanten for en rettvinklet trekant. Og en måte å forklare Pythagoras læresetning på er sånn som det her. Hvis lengdene i en trekant er A, B og C, og C er den lengste lengden, så er det slik at punkt nummer 1, hvis trekanten er rettvinklet, så er A ganger A pluss B ganger B lik C ganger C. En annen måte å skrive det på er A i andre pluss B i andre er lik C i andre. Men det, for at dette her skal være sant, så er det viktig at det som står her oppe er oppfylt. For det første, trekanten må være rettvinklet, og C må være den lengste lengden. Så lenge det er oppfylt, så er det her tilfellet. En annen ting er at hvis A i andre pluss B i andre er lik C i andre, så er trekanten rettvinklet. Så den andre delen her betyr at hvis du har en trekant, og du kjenner alle sidene i den trekanten, så kan du vise at trekanten er rettvinklet, hvis dette her stemmer. Vi har noen ord som vi bruker når vi skal snakke om sidene i en rettvinklet trekant. Og de er, har dere kanskje hørt om før, katet og hypotenus. Hvis en trekant er rettvinklet, så kalles de to korteste sidene for kateter. Og den lengste siden kalles for hypotenusen. Og, men husk at det her gjelder kun rettvinklet trekanter. Hvis du har en trekant som ikke har en 90-graders vinkel en eller annen vei, så har ikke den trekanten hverken katet eller hypotenus. Denne læresetningen fra Pythagoras, den brukes typisk i tre tilfeller, eller tre situasjoner. Den første, eller den ene situasjonen er, vi kjenner lengdene til katetene i en rettvinklet trekant, og ønsker å regne ut hypotenusen. Så vi har en trekant, vi vet at den er rettvinklet, og vi vet lengden på de to korteste sidene. Da er det mulig å bruke Pythagoras til å regne ut hypotenusen, altså den lengste siden. Situasjon nummer to, som er typisk, er nesten samme situasjon. Vi vet lengden til en katet og hypotenusen i en rettvinklet trekant, og ønsker å regne ut lengden til den andre kateten. Så nå er det en katet som er ukjent, mens det er kjent at det er en 90-graders vinkel en vei, og så kjenner vi den lengste siden og en av katetene. Den tredje varianten er vi kjenner alle lengdene i en trekant, og så ønsker vi å finne ut om trekanten er rettvinklet. Og for eksempel trekanten med sidelengdene 7, 8 og 10, så kan en bruke Pythagoras til å sjekke om hvis det er sånn at 7 ganger 7 pluss 8 ganger 8 er lik 10 ganger 10, da har vi bevist at denne trekanten er rettvinklet.